Hei, nå er jeg akkurat ferdig med runde tre på den regionale kjemoterapien. Legene har sagt at det har gått veldig bra i dag. De har jobbet mer direkte på tumoren. Mye mer konsentrert. Jeg har fått en del kontrabeskjeder denne gangen. Jeg trodde dette var tredje og siste runde i Tyskland. Men nå sier de at de ønsker at jeg kommer tilbake igjen for en fjerde gang om 3 uker. Og grunnen til det er at noe av behandlingen har virket bra, mens noe har ikke virket så bra. Og det de foreslår nå er litt mer konsentrert, litt forskjellige typer cellegiftblanding. Jobbe mer konsentrert på de svulstene som fortsatt vokser, da. Jeg forsto det slik at det har virket litt på spredningen. Men fortsatt er ting for tidlig å si noe om. Jeg føler meg generelt ganske bra. Og det er en veldig merkelig situasjon å være i, fordi at formen blir bedre. Ikke sant? Jeg har gjort ting som jeg aldri trodde jeg skulle gjøre. Jeg har møtt publikum igjen på Olavsfestivalen i Trondheim. Jeg har fått samboer. Jeg spiser fortsatt selv. Og samtidig så har jeg også begynt på intravenøs næring. Så jeg klarer ikke å spise nok selv. Jeg klarer ikke å drikke nok selv. Og jeg er avhengig av at folk er med meg hele tiden. Jeg kan ikke reise rundt alene i det hele tatt lenger. Så på mange måter er jeg blitt mer avhengig av systemet, mye mer avhengig av folk rundt meg. Og på andre måter så kjenner jeg også at spiriten er fortsatt der, motet er fortsatt der, livsgleden er fortsatt her. Så det er all grunn til å fortsette å kjenne på håpet. Det er der. Og jeg er fortsatt fylt med masse kjærlighet. Jeg kjenner meg fortsatt fylt av glede hver dag. Jeg har lyst til å stå opp hver dag. Jeg har lyst til å møte dagen hver dag. Jeg gleder meg over både små og store ting. Jeg lar meg overraske over alt som skjer, som jeg ikke hadde sett komme. Og jeg møter nydelige mennesker på min vei. Jeg får dypere relasjoner med de menneskene som allerede er i livet mitt. Jeg føler meg og opplever at jeg er veldig glad i livet mitt. Og at jeg lever mer sterk og intenst enn noen gang. Alt dette føles veldig, veldig bra. Og samtidig som livet jo er blitt mye tøffere. Det er tøffe tak hver dag. Det er fortsatt smerteanfall. Og på et eller annet utrolig vis så lærer man å håndtere disse tingene. Man lærer å håndtere sin nye hverdag. Man lærer å kjenne kroppen sin, ikke sant? I går så klarte jeg alle ting da, å sette meg ned. Det var kjempesol og utrolig varmt her i Tyskland. Og jeg fikk så lyst på en gelato. Jeg er blitt kjent med en veldig hyggelig italiensk jente her. Som driver et eget lite sted, da. Og hun har verdens nydeligste iskrem. Så det unnet jeg meg i går. Og bare det var en liten treat, en liten moment som var hele verden for meg i går. Sånne opplevelser er nydelig å ha. Jeg har begynt å strikke med litt forskjellige kreative prosjekter her. Det er også veldig fint å være opptatt av det. Jeg elsker å strikke, fordi det som vokser utover her, det er liksom tid. Det er akkurat som man fanger tiden. Det syns jeg er litt sånn fint å se på, da. Denne gangen så hadde jeg med meg nevøen min Danish til Tyskland. Vi har det veldig morsomt sammen. Jeg har jo vært med å oppdra han,
som liten gutt, og nå er han blitt stor. Så nå passer han på meg da. Så det var så morsomt, og i går så vasket vi tøy, og jeg ble så flau og tenkte, du kan ikke vaske trusene mine. Så han bare, tante, hallo, du har skiftet bleie på meg, jeg kan henge opp trusene dine til tørt, det gjør ingenting. Så vi har sånne hverdagsmoments da. Det er mye hverdag, og hverdag er egentlig veldig fint. Hverdag kan også være magisk. Så jeg har blitt veldig glad i de små hverdagsstundene. Så nå går reisen videre også, den gjør det. Den gjør det. Et skritt om gangen, en dag om gangen. Siden sist så har jeg også fått en sånn pickline, som det heter. Og det er en sånn fastmontert åpning her, hvor jeg kan få intravenøs næring, narkose, blodprøver, alt gjennom her uten at jeg behøver å bli stukket så mange ganger. Det har virkelig endret hverdagen, fordi det var veldig mange nålestikk etter hvert. Så det har vært en stor lettelse. Reisen fortsetter. Det er mye bra ting som har skjedd. Det er mye sterke ting som har skjedd og fortsatt skjer. Jeg har fortsatt en åpen innstilling til alt. Jeg tar ting som det kommer. Prøver å møte det med det mest mulig åpenhet, nysgjerrighet og positiv innstilling. Man er nødt til å ha det. Man er helt nødt til å ha det hvis man ikke vil havne ned i kjelleren liksom, og begynne å forbanne ens hverdag. Det er det ikke noe vits i å gjøre. Ikke noe vits i å gjøre det. Hver dag, hvert øyeblikk kjenner jeg fortsatt takknemlighet overfor. Og det er ikke så rart det da, når man føler at man lever på lånt tid, og man kanskje ikke skulle vært her engang. Og så er man her, man kjenner sola skinne, man kjenner fortsatt smaken i munnen, man kjenner de varme, fine relasjonene til de man er glad i. Det er klart man kjenner takknemlighet. Man setter så pris på å leve, på å oppleve. Og summa summarum så er alt veldig fint, fordi det er så sterkt. Det er så inntrykksterkt. Det er jo det at det er levende, ikke sant? Det er det livet er. Det skal kjennes. Selv om det er stille, selv om man ikke vet hva som venter en, så kjenner jeg en veldig takknemlighet og glede over at livet leves. Og det kjennes så sterkt. Og noen ganger så kjenner jeg på at oi, det er nok. Ja. Det er nok. Ok, til neste gang. Ha det bra.